Jeg tenkte jeg bare skulle vise dere fargeforskjellene på garnet. Det garnet, selvspunnet garnet, det opplevde jeg som kanskje hadde tre grunnfarger. En som var mørk med veldig, ja ikke veldig mye, men ganske mye da. Mørkehårig. Og så to som var litt vanskeligere å skille fra hverandre, i hvert fall når de er våte, og de er våte nå. Men de tynneste var egentlig lysest. Og her er det noen tynne. Og de ser, man kan kanskje ane at de er litt lysere enn disse. Men som dere ser så er det mye mørkt i de tynne også. Og de, ja, mellom tynne tjukke. Og så har jeg med ask fra Hillesvåg, som for så vidt også er ublekket hvit. Så ser ganske hvit ut her. Og så har jeg fra garn som jeg har fått til å lage prøvehesper av. Som også er ganske lyst i forhold til det som skal farges. Og det her, det er sånn typiske tegn som typiske ting som vil påvirke den endelige fargen. Men det er interessant å se på hvordan ubleket på en måte kan vises frem.